Ja, takk. Den som hadde hatt Ola sin taletid, dere. Kjære landsmøte, vi har fått presentert et dokument som kommer til å ende opp som et godt redskap for oss i valgkampen. Tjenester nær folk er nemlig helt avhengig av næringsliv nær folk som sysselsetter, som bygger lokalsamfunn og som skaffer penger i kassen. Og havbruksnæringen er en av de næringene som vi må samspille klokt med i de neste årene. Det er viktig for kystkommuner, og det er viktig for verdens befolkning. En vellykket utvikling i havbruksnæringen. Det forutsetter at vi skaffer oss ny kunnskap om blant annet fiskehelse, smart bruk av arealet, om samspillet mellom teknologi og biologi, og ikke minst om håndteringen av restråstoff, det som du kan oversette til klarspråk med fiskebæsj og slog. Det er ikke gitt at lukkede anlegg, selv om de er sjøbasert, harmonerer med norsk verdiskaping på norske ressurser. For produksjonen som starter i smoltfabrikkene på land, den trenger fjorden faktisk, der vannkvalitet, strømforhold og temperatur er det som gir det unike produktet norsk laks, livgivende protein og omega-3. Og en slags sånn hermetisering av produksjon gjør det jo likegyldig om du produserer laksen i Norge, Meksiko eller Kina. La nå de her utviklingstillatelsene som er tildelt komme i arbeid og vise resultat før vi forskutterer lukka anlegg som er i foretrukket løsning. Jeg ber landsmøtet avvise endringsforslag 24. Kompensasjon til kommunene som tilrettelegger og avgir areal til havbruksnæringen har jo utviklet seg til å bli et skikkelig hot tema på dette landsmøtet. Og kjært barn har mange navn, og Senterpartiet har bidratt ivrig i den navnekonkurransen er usikker på hvor mange navn vi har foreslått. Vel, Finansdepartementet har døpt sitt barn grunnrentebeskatning. Men det skulle altså vise seg å være barnet selv ikke regjeringspartiene skulle klare å elske. Senterpartiet har aldri elsket grunnrentebeskatning, men vi er solide på at kystkommunene og fylkeskommunene er de som skal ha inntekt av aktiviteten. Fordi at det er vi som tilrettelegger, det er vi som avgir areal, og det er vi som bygger infrastruktur. Regjeringspartiet har faktisk omtalt dette som kunstig åndedrett for småkommunene, og det forklarer jo den enorme iveren etter å få disse pengene i statskassen. Men det er altså en hasardiøs og respektløs omtale av kystkommunene sitt ressursgrunnlag. En avgiftsordning må basere seg på produktet, for det er et areal som gir inntekt, det er det fisken som gjør. Så vi må ha ambisjoner om en ordning som tar høyde for variasjoner i næringen. Drømmen om en bærekraftig havbruksnæring kan fort ende opp i et mareritt med mørklagte lokalsamfunn dersom vi feiler her. Jeg oppfordrer landsmøtet til å gi våre folk handlingsrom til å finne en god løsning, så avvis forslag 25. Og så vil jeg bare avslutte med å si at en næring som investerer, bygger, produserer og skaper fremtidstro er verdifull, særlig for oss som mener at desentraliserte samfunn er bærekraftige og klimavennlige samfunn. Takk for meg.